Fru Elise Maimann hadde levd sin barndom og ungdom i en liten vestlandsby. Ytterst mot verden lå havet. Fra kollen bak byen kunne en se det lengst ute som en dypblå strime. Så kom fjellveggen, så kom fjorden, så kom Vikstrand, og så kom den store gamle embedsgården, skilt fra gaten ved haven, men ikke mer gjemt enn at folk bak frukttrærne kunne skimte den lange vindusraden. Hvis noen dro fra verden over havet, over fjellene, over fjorden til byen, kunne de innerst inne og midt i finne henne og hennes mor og hennes far. Det var barndommen gjennom Elise Gerhardines tanke om fødebyens topografi. Av Vikstrands 1500 mennesker var hennes far den fornemste herre og hennes mor den sykeste dame. Av byens hvite hus var hennes hjem det hviteste og største. Når hun gikk på gaten og holdt sin far i hånden, tok alle menn hatten av. Om kvelden før hun sovnet, ropte det utenfor haven. «Vekter jo! Klokken er slagen ti! Vinden er stille!» «Vekteren passer byen mens pappa sover», tenkte hun. Amtmannsgården hadde en rekke værelser. «En suite», sa hennes far. «I det siste rommet mot vest bodde moren. Samme dag var våkekonen i byen hos henne. Da var døren til hjørnestuen låst. Andre dager satt hun med hånden over øynene og ville ikke se opp. Men når hun hadde en god tid, ble barnebordet og lekene flyttet inn til henne. Allting var litt lysegrønt i morens rom, for de grønne treperstenene var alltid nede. Elise lærte at stave og strikke der inne. Siden satt hun i den dype vinduskarmen bak rullegardinet og leste morskapsbøker. Hun slapp at gå på skolen hvis hun sa hun hadde vondt i hodet. Hennes far skrev en seddel for henne. På papiret sto «Fra amtmannen», trykt i det ene hjørnet. Da hun ble større, fortalte moren henne om hennes fire søsken som var døde. Bak glasset på bildene som hang over sengen lignet de hverandre. Alle sammen var små barn som lå med foldede fingre og lukkede øyne. Men i morens fortelling var det stor forskjell på dem. Mest talte hun om sønnen. «Han var det siste skudd», sa hun. «Nu bærer pappa slekten i graven.» Elise visste søsknene var døde, men når hun skulle si god natt til moren, turde hun ikke gå bort til sengen. Noen kunne klype henne i benene. «De er alltid hos meg, din bror og dine små søstre», sa moren. Elise syntes de var under sengen og i krokene. Om vårkveldene, mens faren drev fra rom til rom, sprang hun foran og lukket opp dørene helt inn til hjørnestuen. Så hang hun seg i farens arm og gikk frem og tilbake med ham forbi alle de smårutede vinduene. På dørstokken til morens værelse stanset de litt før de snudde. Inne i skyggen satt moren mellom putene i lenestolen. «Har du det godt, Louise? Kan jeg gjøre noe for deg?» spurte faren. Men han kunne ikke gjøre noe for henne. Og de vandret videre, mens han forklarte henne hvorfor hun ikke fikk lov til å leke på gaten. «Du er vår eneste», sa han. «Du er vår øyesten. Du må bevares.» Da Elise ble halvvoksen og krevde at få være med de andre unge på skogferder og båtturer, fulgte amtmannen henne til møtestedet og ropte sin siste formaning efter ungdomsflokken. «Du har tørre strømper i din taske, Elise. Vær så vennlig å ta vare på min datter, gode Eliassen. Sørg for at min datter ikke kommer sent hjem, my man.» Vikstrands gutter og unge latinere hadde sin svermetid for henne, som de hadde pugge- og fuskerider på skolen. Hun var 17 år gammel, da byens rikeste kjøpmannssønn fridde til henne. Hun sa nei til ham. Noen uker efter forlovet hun seg med Olaf Maimann, tollinspektør Maimanns sønn, studenten. «Jeg kunne sittet i Sandnesgården ved broen og kjørt i kjærabang og hatt sorgløse dager, men jeg ville heller ha Olaf og ingenting», pleide hun si i forlovelsesårene, mens hennes store øyne som så lett fikk tårer rant over. Amtmannen var skuffet over sin datters valg.
Så lenge han levde, behandlet han Olaf Maimann som et tilfeldig bekjentskap, dro de store brynene i været hver gang han hilste på ham, som ville han si, «De kommer her fremdeles?» De unge måtte vente i mer enn 6 år på giftermål. Det var ikke usedvanlig der i byen. De som var vokset opp sammen gikk ofte forlovet lenge. Men det gremmet amtmannen at hans datter skulle eldes i en forbindelse som ikke hadde annet enn en armodslig adjunktlønn i utsikt. Økonomisk kunne han ikke hjelpe de unge. Han hadde aldri stått på noen god fot med sin egen økonomi. «Siden jeg ble amtmann er min kredit som min bolig blitt mer standsmessig, høystærede, det er det hele», sa han til student Maimann. «Har man gjort seg forhåpninger i så måte, bør man revidere dem».